La oss se på en alternativ måte å beregne areal på. Vi så jo at hvis vi har en veldig enkel geometrisk form, så er det ganske greit å beregne arealet. Så dette her, det er enkelt. Det så vi på den forrige videoen. Men hvis vi har en annen form på denne kurven her, så kan det straks bli litt vanskeligere. Og grunnen til at dette er vanskelig, det er jo fordi at vi har ikke noen enkel regel fra geometrien som gjør oss i stand til å beregne arealer av en vilkårlig kurve, eller under en vilkårlig kurve, sånn som vi ser her. Så la oss se på en teknikk som vi kan bruke for å regne ut arealer som er litt mer sånn uformelige. Så vi er interessert i å finne et areal mellom x-aksen, en funksjon f av x, og de rette linjene x lik a og x lik b. Og for eksempel, det kan se noe sånn ut. Vi er avgrenset i det området her. Så vi er interessert i arealet inni her. Vi vet at det er vanskelig å gjøre det sånn direkte. Men en annen ting vi vet er at det er ganske enkelt for oss å regne ut et areal av et rektangel. Det er veldig lett, fordi da tar vi bare bredde ganger høyde. Så hva om jeg forsøker å klippe opp det arealet her på et slags vis, og lage rektangler ut av det? Så kan jeg regne ut arealet av hvert av de rektanglene og summere opp for å få et slags areal. Så la meg si at jeg deler det intervallet her opp i 6 like store biter. Så går jeg opp hit, og så regner jeg ut funksjonsverdien f av a. Og så sier jeg at det er høyden på et rektangel som går bort dit. Skal vi se, nå er jo utfordringer å lage. Skal vi se, her trykkes det på feil knapper, så jeg ønsker å lage et rektangel som er så høyt. Og så går jeg bort i det neste punktet der. Der går jeg opp, finner funksjonsverdien, lager et rektangel som er så høyt. Og så går jeg opp på det punktet der, finner funksjonsverdien der, lager et rektangel som er sånn, og så gjør jeg det tilsvarende her. Finner funksjonsverdien der. Det er høyden på det rektanglet her. Går jeg hen dit, og så går jeg opp hit, finner funksjonsverdien dit. Og det er høyden på det neste rektanglet mitt. Og så går jeg opp herfra, funksjonsverdien der, og så finner jeg høyden på det rektanglet der. Så la oss se på arealet av de rektanglene. Sånn veldig grovt, så følger jo rektanglene den kurven, sånn cirka. Men vi ser at vi gjør en ganske grov feil her. Her mangler vi jo litt av det arealet vi er på jakt etter. Mens her borte så får vi litt mer. Hvis vi har veldig flaks, så får vi det som vi får ekstra her, og det som vi mister her. Hvis det går akkurat opp i opp, og er kjempeheldig sånn sett, så har vi funnet arealet. Men vi kan ikke regne med det hver gang. Men la oss se i alle fall denne tilnærmingen da, til arealet som jeg er på jakt etter. Hvordan kan det skrives rent matematisk? Hvis jeg kaller bredden på et sånt et intervall her for delta x, så jeg kaller bredden her for delta x og sier at delta x er et symbol, et tall om du vil, så må jo, hvis jeg har like lange intervaller her fra A til B, da må vi jo det tallet, eller den bredden her, delta x, må være lik b minus a, delt på antall intervaller. Så la oss generalisere det bittelite grann. Bare si at i stedet for å dele på 6 nå, som vi ser her, så deler jeg på n, der n er antall intervaller. Vi kan late i øyeblikket som om n er lik 6 akkurat nå. Men la oss da se på hvordan de her rektanglene, hvordan kan arealet av de se ut, som et uttrykk. Så det første arealet her, det første rektanglet, det har jo høyden f av a, for det var jo funksjonsverdien når x var like a, jeg fant her, det er høyden på rektanglet, og bredden på rektanglet, det må være delta x, siden ja, det var det jeg bestemte. Så det er jo bredden og høyden på rektanglet, og arealet, det kan regnes ut på den måten her. Og neste rektangel, det må jo være f av a pluss delta x.
vi beveger oss delta x i tillegg til a her, så er vi interessert i funksjonsverdien der. Det er høyden på neste rektangel. Ja, det ser ut som det blir like høyt her, tilfeldigvis. Og så er bredden igjen delta x. Så det er her er arealet av neste rektangel. Og sånn kan vi fortsette. Så vi fortsetter helt opp til 5 ganger delta x. Fordi vi kan jo late som om det er a pluss 0 ganger delta x her. Den første. 1 ganger delta x, 2, 3, 4, 5. Da får vi 6 til sammen. Ja, jeg har tegnet piler ned hit for å vise hva som er hva. Så ser jeg at jeg har glemt å gange med delta x her, så la meg fikse det. Så summen av alle de rektanglene her, det er tilnærmingen til rektanglet av den egentlige området. Men la oss se hvordan vi kan skrive det her på en litt enklere måte. I stedet for å skrive sånn et langt uttrykk, så skal vi skrive det litt kortere ved hjelp av et sånn summetegn. Så jeg prøver egentlig å generalisere her litt steg for steg. Så la oss si at vi ser jo at denne delta-x-en som kommer inn i funksjonsuttrykket her, f av x. Der har vi 1. Vi kan godt si at vi har 0 der. 1 delta-x, 2 delta-x, 3, 4, og opp til 5 ganger delta-x. Så det er en teller som teller fra 0 til 5. Eller fra, du kan godt si den teller fra 0 til 6 minus 1. Det er jo 6 intervaller vi snakker om her. Og så teller vi da fra 0 til 5, for det blir 6 til sammen. Hvis vi kaller denne telleren for k, så kan vi skrive den inni her. Så skriver vi sånn et gresk sigma, summetegn. Vi skal telle opp et eller annet, og så skal vi la telleren k gå fra 0 og helt opp til n minus 1. Og så er det det uttrykket som skal telles opp, der k øker med 1 for hver gang. Så det første er når k er lik 0, da får vi den første her. Når k er lik 1, så får vi den her. Når k er lik 2, så får vi den. Og helt opp til k lik n minus 1. Her så er jo n er lik 6. I det eksempelet her. Men det er sånn det ser ut generelt hvis vi sier at vi har n intervaller i stedet for 6. Men hva om vi øker n nå? Hva om vi sier at n, det kan vi øke så mye vi vil. Vi kan la n gå mot uendelig. Da får vi jo uendelig mange sånne tynne fliser som blir nærmere og nærmere. Summen av alle de små rektanglene, det blir mer og mer lik det rektanglet, eller det arealet som vi ønsker å få til slutt. Så vi kan definere arealet her til å være a, der a er grenseverdien når n går mot uendelig av denne summen her, som betrakter arealet som rektangler, det blir flere og flere og flere, og da blir det arealet til slutt. Så la oss se på et eksempel der vi faktisk gjør dette her med en konkret funksjon, f av x. Men la oss gjøre det med en funksjon der vi vet fasiten fra før, slik at vi kan sjekke om svaret er riktig til slutt. Så vi kan skrive eksempel der vi kjenner fasit. Så la oss ta en veldig, veldig enkel funksjon. La oss ta en funksjon der vi faktisk kan klare å regne ut arealet ved hjelp av geometri. Men det er bare for å bruke denne metoden med de summene på en enkel funksjon. Bare for å demonstrere gangen i det. Så vi velger oss funksjonen f av x lik 2 ganger x. Hvis du husker fra den forrige videoen, så kunne en godt tenke oss at f av x nå var fartsfunksjon v av t lik 2 ganger t, der 2-tallet representerer akselerasjonen, konstant akselerasjon på 2 meter per sekund i andre. Men vi har uansett f av x lik 2x, det er en rett linje. Stigningstall 2, vi har arealet fra 2 til 5. Når x er 2, så er f 4. Når x er 5, så er f lik 10. Så
La oss regne ut arealet med en metode som vi vet funker fra forrige video. Så antideriverer 2x og får x i andre pluss c. Da er jo arealet stor f av 5 minus stor f av 2. Stor f av 5, det blir 5 i andre pluss c. F av 2, stor f av 2 blir 2 i andre pluss c. Vi trekker de fra hverandre. Så vi får 25 pluss c minus 4 minus c, som blir 21. C-en forsvinner, og det er arealet. Delta x her, det er gitt som b minus a delt på n. Og i vårt tilfelle så får vi 5 minus 2 delt på n, som blir 3 over n. Her har vi uttrykk for arealet av hvert rektangel. Så vi så litt ovenfor her. F av a pluss k ganger delta x, som er høyden og bredden på rektanglene. Og der k er denne telleren. Så la oss bytte ut delta x med 3 over n. Ja, så bytter jeg forresten ut denne a-en her med 2. Nå er jo a lik 2. F av x nå, det er jo bare 2 ganger x, så vi kan skrive f av det her som 2 ganger det her. Hvis jeg ganger sammen her, så får jeg jo 2 ganger 2 ganger 3 over n. Det blir 12 over n, pluss 2 ganger k ganger 3 ganger 3, delt på n i andre. Det blir 18 delt på n i andre ganger k. Så vi skal ha summen av alle de her. Ja, da har jeg satt feil. Det skal være n minus 1 her. Så en sum kan vi knekke opp på den måten her. Vi summerer opp n ledd av de her. Når vi teller fra 0 til n minus 1, så er det n til sammen. Og 12 delt på n, det er jo en konstant, så lenge det er kun k som teller oppover. Så 12 delt på n er den samme verdien hele tiden. Så den kan vi faktorisere ut. Og samme med den her 18 over n i andre kan vi faktorisere ut. Så vi har 12 delt på n ganger, vi summerer opp et ett-tall, n ganger, altså 1 pluss 1 pluss 1 pluss 1, n ganger, så det blir n. Og her har vi 18 delt på n i andre ganger, vi har 0 pluss 1 pluss 2 pluss 3 pluss 4, helt opp til n minus 1. Og det har vi en formel for, det er jo trekantallet. Så den første her, det blir 12 n-deler ganger n, fordi denne summen her, det blir akkurat n. Og så har vi pluss 18 over n i andre. Og så har vi formelen for trekkantallet. Det er en kjent formel. Og den formelen ser sånn ut. N ganger 1 minus 1 delt på 2. Og det vil si at vi kan forkorte det 2-tallet der mot den n-en der. Så kan vi ta 18 delt på 2. Det blir 9. Og så kan vi jo forkorte den n-en mot den n-en. Så vi gjør det litt enklere her. Så det er det uttrykket her vi skal finne grenseverdien for. Hva skjer med dette uttrykket her når n går mot uendelig? Så det er jo det er sånn arealet er definert. Hvis det er i hvert fall sånn jeg har fulgt opplegget. Jeg har ikke ført alle det uttrykket hele veien ned igjennom. Men nå er vi klare for å regne ut grenseverdien. Nå skulle det være sånn at a er lik lim. N skal gå mot uendelig. Av uttrykket 12 pluss 9 ganger. Nå, for at det skal være enklere å regne ut den grenseverdien, så har jeg lyst til å gjøre noe med det uttrykket her. Her står det n minus 1 i telleren og n i nevneren. Jeg har lov til å dele opp og nede med det samme tallet. Hvis jeg deler opp og ned her med n, så får jeg n delt på n her, som blir 1, minus 1 over n. Jeg kan jo skrive det. Så vi får det her. N delt på n, det er 1. 1 over n, det blir 1 over n. Og n delt på n, det blir 1 i nevneren. Så til slutt så står vi igjen her med 1 minus 1 over n. Når n går mot uendelig, så går 1 over n mot 0. Det vil si at dette uttrykket her går mot 12 pluss 9, som blir lik 21. Så vi får det samme arealet, men med en helt annen metode. Og det er en metode som er mye mer generell, og en liten ekstra generalisering av den metoden gjør oss i stand til å beregne arealer av veldig mange forskjellige funksjoner.